140 næringslivsaktører fra Nord-Trøndelag, Nordland og NHO i begge fylkene er de her dagene samlet i Steinkjer. Og møteaktiviteten, ja, den er enorm. I løpet av to dager vil det til sammen bli avviklet i underkant av 800 møter. Det er noen som nevner speed dating her. Ja, det kan jo minne om det. Nå har ikke jeg vært veldig mye på speed dating, men det kan jo minne om det. Det er jo på en måte det. Har du forventninger der også? Ja, selvfølgelig. 780 møter på to dager. Ja, det er imponerende, og det må være veldig effektivt. Så det, sånn sett så er det jo et sånn miljøriktig tiltak, dere. Dere vokser jo. Ja, og nettopp miljø stod da også sentralt i programmet, for senest i går la regjeringen fram nye kjøreregler for hvordan det offentlige kan få betydelig bedre innkjøpskompetanse i forhold til miljø og klima. Og potensialet er stort, for å si det mildt. Vi kjøper i offentlig sektor for en 250 milliarder hvert år, og det er jo formidabelt. Og det er klart, gjennom en så stor aktivitet så kan vi være med å påvirke at varer og tjenester på en måte tilbys og fremstilles mye mer miljøriktig.